så bra for å kunne kjenne hverandre. Jeg ønsker alle hjertelig velkommen til Kakemenn-kurs, eller Kakemenn halvandet time skal vi være her. Kakemenn halvandet time. Ja. Så er det bare å begynne. Nei, vi tatt alt sammen. Vi tok det, og så er det bare noe. Og så vet jeg faktisk kaffen. Og det er så vanskelig. Nå kommer det litt masse her. Kan du filme? Legg det tilbake. Så vi ikke bli spurt. Det er jo sammen. Skolevedhold med dine her. Du kan ikke trykke. Da må jeg også trykke. Så vi bare finne. Nei, der skal jeg legge på det. På hvordan legger plass. Den er fin, den. Vi har mange her. Jeg håper. Nei, det er den. Nei. Du går til den. Ja, bare hyggelig, Arne Berthe. Elin. Vet du hva det er? Blokken. Jeg bare sjekker noe på den. Ok, altså. Er de gode på det? Ja. Er det? Det var bra. Alle på arbeid.